God morgen og velkommen til Marmorhallen og pressekonferanse om overrekkelse av NSMs sikkerhetsfaglige råd. På podiet justis- og beredskapsminister Emilie Enger Mehl, forsvarsminister Bjørn Arild Gram og direktør NSM Sofie Nystrøm. Etter at de tre har holdt sine innlegg, så går vi rett på en-til-en-intervjuer. Da gir ordet til statsråd Mehl. Kjære alle sammen. Alvoret i dagens sikkerhetspolitiske situasjon understreker behovet for at vi har en helhetlig og langsiktig tilnærming til nasjonal sikkerhet i Norge. Og bakteppet er ikke bare den sikkerhetspolitiske situasjonen vi har sett etter Russlands invasjon av Ukraina, men det er også utviklingen i trusselbildet over tid før invasjonen, hvor vi blant annet ser at bruk av sammensatte virkemidler fra trusselaktørenes side har blitt stadig mer aktuelt. I dag står vi overfor et skjerpet risikobilde. Vi utfordres av stater som har et sikkerhetspolitisk ambisjonsnivå som ikke samsvarer med Norges sikkerhetspolitiske interesser og nasjonale sikkerhetsinteresser. Dette er stater som bruker et bredt spekter av virkemidler. PST, E-tjenesten og Nasjonal sikkerhetsmyndighet trekker frem digitale trusler og sammensatt virkemiddelbruk mot Norge. Det er mange eksempler etter hvert. Bergen Engines-saken viste behovet for å ha gode mekanismer og regulatoriske virkemidler for å sikre nasjonal kontroll og nasjonal sikkerhet. Og det er viktig for regjeringen at vi nå tar flere sterke grep for å sikre mer nasjonal kontroll. Digitalisering og teknologiutvikling, det gjør oss effektive, men det gjør oss også mer sårbare. Stadig flere virksomheter rammes av digitale angrep. Konsekvensene av sånne angrep er store, både rent økonomisk, men også i form av at viktige funksjoner i samfunnet kan bli satt ut av spill, eller at sensitiv informasjon kan komme på avveie. Den nye sikkerhetspolitiske situasjonen i Europa har ført til stadig mer bevissthet hos folk om at vi trenger mer nasjonal kontroll. Utfordringene med hvem som eier Norge, ressurser, eiendom, infrastruktur og hvem som har kontroll på disse tingene, har blitt satt på dagsorden. Regjeringen mener vi må ha offensive og målrettede tiltak for å svare på de utfordringene vi nå står overfor. Før jul la vi fram en stortingsmelding om nasjonal kontroll og digital motstandskraft som nylig ble behandlet i Stortinget. Og stortingsbehandlingen viser også at det er bred enighet om viktigheten av meldingen og den retningen som er satt. I mars la regjeringen fram et lovforslag om å styrke kontrollen med oppkjøp som kan true eller være i strid med nasjonale sikkerhetsinteresser. Forslaget vil gi økt kontroll med erverv av virksomheter som har betydning for nasjonal sikkerhet. Og før helgen la regjeringen fram et lovforslag som er Norges første lov om digital sikkerhet. Loven skal bidra til å styrke den digitale sikkerheten i virksomheter som har en særlig betydning for samfunnet og er med på å styrke ansvaret virksomhetene har for å iverksette tiltak. NSMs sikkerhetsfaglige råd vil i enda større grad bidra til at vi utvikler effektive tiltak som reduserer våre sårbarheter. Det handler om bevissthet, det handler om økt risikoforståelse, og jeg mener det er av stor betydning at det er Nasjonal sikkerhetsmyndighet med sin tverrsektorielle portefølje og sitt tverrsektorielle ansvar som legger fram dette rådet. NSM har gjennom sitt samfunnsoppdrag en helhetlig oppmerksomhet på den forebyggende sikkerheten. Det unike med og styrken med dagens organisering er at vi og Forsvarsdepartementet har et felles fagmiljø som setter NSM i stand til å se utfordringer og tiltak på tvers av sivil og militær sektor. Dagens lansering av NSMs sikkerhetsfaglige råd er et godt eksempel på at vi evner å tenke helhetlig og jobbe på tvers av de ulike sektorene. NSMs sikkerhetsfaglige råd er et viktig innspill til politikkutformingen på sikkerhetsfeltet, og sammen med utredningene fra Forsvarskommisjonen og Totalberedskapskommisjonen vil NSMs sikkerhetsfaglige råd gi et godt grunnlag for å se totaliteten av de utfordringene som i dag preger det norske samfunnet. Regjeringen er opptatt av at vi får et best mulig beslutningsgrunnlag. Et grunnlag som skal være solid, faglig fundert og som står seg i et langsiktig perspektiv, for nå må vi tenke langsiktig. Derfor blir NSMs sikkerhetsfaglige råd et verdifullt bidrag til den politiske prosessen som ligger foran oss. Da vil jeg gi ordet til forsvarsministeren.
Takk for det. Da Forsvarskommisjonen la fram utredningen sin førre vekka, så ble vi igjen minnet på den alvorlige sikkerhetspolitiske situasjonen vi står i dag, men at vi også møter krefter som kan utfordre stats- og samfunnssikkerheten når vi ser lenger fremover. Og der budskapet gjentas her i dag. Det vil derfor være helt sentralt at vi både reduserer sårbarheten og styrker motstandskraft og evne til å håndtere sikkerhetstruende aktiviteter, enten det gjelder forsvaret eller det gjelder hele bredden i sivilsamfunnet. Som forsvarsminister er jeg naturligvis særlig opptatt av videreutviklingen og tryggingen av forsvaret. Det arbeides mye med sikkerhetssituasjonen i sektoren, og det er gjort mye bra arbeid de siste årene, som for eksempel når det gjelder objektsikring. Men vi har samtidig mer å gjøre når det gjelder å utbedre mangler, for eksempel kommando- og kontrollsystemene og IKT-sikkerheten. Forsvaret er uansett helt avhengig av sentrale funksjoner i sivile sektorer, og at dette fungerer når en krise oppstår. Evnen til å ivareta statssikkerheten forutsetter derfor at avhengigheten på tvers av sivil og militær sektor er tilstrekkelig kjent. Nasjonal sikkerhetsmyndighet skal gjennom sitt samfunnsoppdrag ha et helhetlig fokus på forebyggende sikkerhet. Sammensatte trusler treffer de fleste samfunnssektorene allerede i dag, og det skjer hver dag mot norske verdier både hjem og ut. Omfanget økende, og den teknologiske utviklingen vil akselerere denne utviklingen. En av de viktigste virkemidlene for å bygge motstandsdyktighet mot sammensatte trusler er forebyggende sikkerhet. Derfor er det sikkerhetsfaglige rådet som ser på forebyggende sikkerhet i et langsiktig perspektiv et viktig budskap fra NSM. Jeg forventer at rådene vi får overlevert i dag vil være et godt og nødvendig bidrag til arbeidet med å øke motstandsdyktigheten i alle samfunnssektorer mot et framtidig trusselbilde. Det handler om bevisstgjøring og om økt risikoforståelse. Som justisminister nevnt, så har Forsvarskommisjonen allerede lagt frem sin rapport. Forsvarssjefen skal legge frem et fagmilitært råd, og Totalberedskapskommisjonen skal avgi sin rapport. Dette vil alle på sitt vis være sentrale innspill til langtidsplan for forsvarssektoren, som regjeringen planlegger å frem i 2024. Og jeg er trygg på at rådet vil bidra til å gi oss et best mulig grunnlag for å styrke den forebyggende sikkerheten i samfunnet, og vårt viktig innspill i utarbeidelse av langtidsplan for forsvarssektoren. Lett meg til slutt få benytte anledningen til å takke direktør Sofie Nystrøm og hennes stab for arbeidet og for utarbeidelsen av det sikkerhetsfaglige rådet. Og da vil jeg gi ordet til NSMs direktør Sofie Nystrøm. Statsråder, hva er det som skjer? Spurte naboen min her forleden. Det er under en uke siden Forsvarskommisjonen kom med en brutal og ærlig rapport. Naboen min var bekymret, og jeg hører det fra nesten alle jeg snakker med. Han hadde en snikende følelse av at det var mye nå. Russiske etterretningsoffiserer blir erklært uønsket i Norge om å reise ut av landet, kartlegging av sjøbunnen og rørene og kablene våre. De mystiske eksplosjonene i Nord Stream-gassrørene og på TV og i avisene hører vi om utenlandske fiskebåter som brukes i spionasje. Vi hører om systematisk kartlegging av våre verdier og vår infrastruktur som strøm og telenett, i tillegg til olje- og gassanleggene våre. Fra før hadde han hørt meg og NSM si at cyberangrep nå har blitt hverdagskost. Hadde han rett i antakelsene sine? Er det mer aktivitet nå enn før? Stemmer det, og i så fall hvorfor? Det er vanskelige spørsmål, og ingen fasitsvar. Det er utgangspunktet for arbeid vi leverer her i dag. Og naboen min har rett, han. Fordi den sikkerhetspolitiske situasjonen er i kraftig endring, og Russlands brudd med Vesten er ett eksempel. Kinas langsiktige geopolitiske ambisjoner et annet. På mange måter er det en verdikamp som utspiller seg. I utgangspunktet er vi heldige her i Norge. Vi har et velfungerende demokrati og et trygt samfunn, og vi har en sterk velferdsstat og høy grad av tillit til hverandre og til myndighetene. Vi har også en unik, men samtidig utsatt, posisjon som den største leverandøren av gass i Europa, og en sentral aktør i kontinentets utvikling. Men vi må ta inn over oss at vi har passert et tidsskille. Årene fremover blir annerledes
enn årene som har vært. For de fleste er dette en helt ny situasjon, som vi forholder oss til på helt nye måter. Og de som truer oss, vil noe annet enn oss. Samfunnet vårt kan bli endret innenfra, fordi noen vil påvirke det utenfra. Demokratier er under press. Vi må være ydmyke for det ukjente som ligger foran oss. Men vi vet at vi rammes av dynamiske og sammensatte trusler. Og de ligger rundt terskelen for væpnet konflikt. Likevel utfordrer det oss. Det krever endring i vårt felles arbeid med nasjonal sikkerhet. Vi må øke innsatsen og jobbe annerledes enn da vi hadde dyp fred. Et sikkerhetsfaglig råd som etter vårt syn er nødvendig for vår nasjonal sikkerhet de neste årene, og arbeidet beskriver en rekke utfordringer med tilhørende anbefalinger og råd til hva som må gjøres. Dette arbeidet kommer, som statsrådene sa, i en serie sammen med Forsvarskommisjonen, Totalberedskapskommisjonen og forsvarssjefens fagmilitære råd. Utgangspunktet vårt i sikkerhetsfaglig råd er at fremmede staters og trusselaktørers bruk av teknologi kan komme til å utvikle seg raskere enn åpne demokratiers evne til å beskytte seg. Statssikkerheten må derfor ta høyde for mer enn konvensjonelle militære styrker de neste årene. Styrkeforholdet mellom land og aktører vil defineres vel så mye av forsprang, innteknologi, strategiske oppkjøp, eierskap, forsyningslinjer, forskning og utvikling. De som leder an i teknologikappløpet får et naturlig fortrinn i spørsmål knyttet til nasjonal sikkerhet. Dette gjelder også i klimasaken, som er vår tids største utfordring. Teknologi blir helt avgjørende i det grønne skiftet. De sikkerhetsfaglige utfordringene i neste årene drives dermed av en rekke flere faktorer enn tidligere. Det betyr at teknologi er og blir makt. Autoritære regimer vil kunne utnytte teknologi på måter som rammer demokratier med mye åpen og tilgjengelig informasjon. Vi trenger derfor en mer trusselbasert føre-var-tilnærming for å hindre at uønskede aktører får fotfeste i Norge. Dette kommer til å utfordre næringslivet, politiske ledere som må stå i presset mot åpenlyse og fordekte handlinger, lovlige og ulovlige. Myndighetene og virksomhetene i hele Norge må stoppe aktiviteter som kan utvikle seg til akutte trusler mot nasjonal sikkerhet. Ikke bare ulovlig aktivitet, men uønsket. Dette vil kreve mye mer av oss fremover enn vi er dimensjonert for i dag. Vi må forplikte oss til å bruke penger til dette over tid for å skape nødvendige forutsigbarhet. Det bør være en langtidsproposisjon for nasjonal sikkerhet og beredskap. Gapet mellom trusselaktørens aktivitet og sikkerhetsarbeidet øker. Norge trenger ambisiøse målsetninger for nasjonal sikkerhet frem mot 2030. Vi må beskytte våre demokratiske verdier, vårt samfunn, næringsliv, velferdsstat. Nye sikkerhetskonsepter kreves for å møte et forverret trussel- og risikobilde. I Sikkerhetsfaglig råd beskriver vi nødvendige strategiske sikkerhetsmål for Norge og en rekke anbefalinger på hva som bør gjøres. Og jeg ønsker å trekke fram tre områder som er aktuelle for hele norske samfunnet. For det første, vi trenger en betydelig større bevissthet og robusthet rundt vår viktigste infrastruktur. Vi må ha en helt annen tilnærming til hvordan vi sikrer nasjonens evne til å levere strøm, satellittjenester, elektronisk kommunikasjon, olje, gass og annen viktig infrastruktur. Og det kan ikke være valgfag og se avhengigheter på tvers av infrastrukturer og sektorer. Det vil tvinge seg frem en debatt om hvordan de aller viktigste tjenestene våre skal være underlagt tilstrekkelig nasjonal kontroll. Det leder til poeng 2. Med et mer komplisert og sammensatt trusselbilde, så må vi styrke vår evne til å jobbe samlet i måten vi møter trusselen på. Vi er rett og slett nødt til å styrke den nasjonale felles situasjonsforståelsen av utfordringene vi står overfor, sivilt og militært. Og her trenger vi som samfunn noen nye verktøy. Det må til for å ta de riktige beslutningene. Og noen ganger må vi handle raskere
så vi stanser uønsket aktivitet før den utvikler seg til å bli et problem. Det tredje poenget jeg ønsker å trekke frem, det er cyberangrep, som altså er dagligdags i Norge nå. Hele samfunnet, fra nasjonal sikkerhet, forsvaret til kommuner, bedrifter og enkeltpersoner, må på hvert sitt vis øke sin digitale motstandskraft. Det må til for at vi skal bedre vår nasjonale evne til forhindre, avdekke og håndtere cyberoperasjoner. Vi i NSM, som blant annet jobber med å teste sikkerheten i Norges sikreste anlegg, vi finner alltid sårbarheter som vi kan utnytte. Og vi kommer oss inn. Og hvis vi klarer det, må vi ta utgangspunkt i at avanserte trusselaktører også klarer det. Og vi ser det skjer i virkeligheten. Jeg kan nevne ett eksempel fra i vinter. En trusselaktør klarte å skaffe seg tilgang til sensitiv teknologi som brukes av forsvaret. Og inngangen som førte til hendelsen var en ansatt som ble kontaktet via sosiale medier. Det var starten på en avansert cyberoperasjon som kunne vært stoppet av enkle sikkerhetstiltak. Cybersikkerheten må styrkes i alle deler av norsk forvaltning og næringsliv. Det må stilles tydeligere krav til kompetanse og teknologi. Og det betyr ressurser, krav, standarder, regulering og tilsyn. Tenk deg at du driver et lite gatekjøkken. Da har du en rekke regler og standarder for å forholde deg til at du skal tilberede og selge mat på en trygg måte. Hvis ikke blir du stengt. Vi må stille like strenge krav til sikkerheten i våre digitale systemer og til virksomheter som forvalter store verdier og svært viktige tjenester. Tjenester som, hvis det blir satt ut av spill, blir alvorlig truer oss som bor her. Våre virksomheter, våre myndigheter og til syvende og sist rikets sikkerhet. Norge har et godt utgangspunkt. Vi er en ressurssterk nasjon med grunnleggende demokratiske verdier. Vi har en sterk allianse i NATO, hvor vi leverer vesentlige bidrag. Men vi må erkjenne at vi lever i en ny og mer uforutsigbar tid. En tid hvor tempoet, styringen og beslutningskraften i avgjørende sikkerhetsspørsmål må opp. Beredskap må bygges i fredstid, og vi må prioritere tiltak som sikrer et motstandsdyktig Norge nå. Da ønsker jeg å overlevere rapporten til statsrådene. Takk for det. Da går vi over til en-til-en-intervjuer.